Snøbading er gøy, da. Oh. I see the fear inside your eyes. I see the pain in your smile. I can finally see you now. Til Kims blogg 2018. Det ble min nå, ja. Ja, du tatt av bloggen. Han, ja. Liam har ikke gjort det. Han ble for kort, så han greier ikke. Han ble for kort, så han blir sånn. Sitter du og venter på forelesningen? Snakk litt om læreren, da. Hva skjer? Det er vel du som har fått best overblikk over hvordan hun er. Ja, hun er hit. Kul musikk som er på. Jeg tror hun blir veldig også. Sånn, jeg ser deg nå. Jeg ser deg nå. Nå er du med på bloggen din. Fra min side. Jeg har filmet. Men hva de har filmet, det vet jeg ikke. Han ble for kort, så han greier ikke. Han ble for kort, så han blir sånn. Liam og... Det heter ikke Liam Oslo lenger. Hva heter det da, Vox? Liam Snøen. Nei, det heter Liam Mørk Husby, vlogg 1. Oi, er vi der nå? Ja, vi er der, ja. Ja. Eller skal det hette V1? V eller vlogg? Jeg vet ikke, Liam. Så, når man driver vlogg, ikke sant? Så tenkte jeg at man kunne kalle det Liam Mørk Husby, vlogg 1. Ja, vlogg. Mm. Ja. Eller V1, sånn fancy. Ikke en sånn bil. Jo. V1. Nei, ok, men da blir det vlogg en bil. Jævlig glatt i garasjen. Og så går midtveien da, ja. Har du det her en hund, ja? Sorry. Det var ikke en hund, det var en menneske. Nei, det var en hund. Du skal være med den her, jeg pleier å være med den. Jeg har flikt, ja. Men tror du jeg kommer av nå, eller? Nei, hva kjører du, dust?
Så ler han av ham. Kjør og ta dem. Gjør det. De er jo der. Nei, klart ikke da. Hei, din taxifoot. Ta og pass deg. Du vet at vi lever i 2017, ikke sant? Vi er i 2018 nå, Liam. Liam, vi er i 2018 nå. Ja, så er det 2018. Og nå skal frøyten på tur, da. Femtelappen har ikke blitt av hus. Det er bare 100 og 200, ikke sant? Finns det fortsatt femtelapp? Yes, sir. Hæ? Yes. Men den er jo vanlig. Den er ikke vanlig, den er gammel. Så nå skal jeg fortelle dere en jævlig viktig ting. Er du med? Ja. Noen har et behov for å vokse opp. Det er et konsept jeg ikke forstår. Kan jeg få? Jeg vil ha en svensk tjej, svensk tjej, som jeg kan gi en booty, booty call. Og jeg vil ha en dansk bay, dansk bay. Ja, det tok litt lang tid å kjøre da, Max. Kjempekult! Så du det? Hæ? Nei, fy faen! Hæ? Hæ? Kim på skolen mente at jeg hadde kort arm, så det ble som å filme sånn, men da han filmet så... Jeg skjønner ikke hva han mener med det. Han ble for kort, da greia. Han ble kort arm, så han ble sånn. Hæ? Ok, må si hverdagen. Pass på. Jeg er vergen deres, altså. Ja. Dette er daglogg til navn, så de vet hva penger går til. Og det blir svenska på, eller? Og det blir tobakk og... Nei da. Ikke det litt. Striper er ikke... Sånn tilvillig opplegg. Ja. Hvis alle hadde brukt sånn, så hadde det vært veldig vanskelig å finne. Jeg tror det. Jeg tror det. Den er lang nok, hvertfall. Ikke det det står på. Jeg synes det er veldig slitsomt å være på tur med en transe og en jente. Kom an, Liam. Kom an. Hva vi skal kjenne på kudda hennes? Det er pute. Det står det. Sitt kudde. Ah! Ai! Hur känns det? Hur känns det? Var det verkligen nödvändigt att torka din rass för att lägga den tillbaka? Vad blir problem? Då är det här billigt. Då vi spelar då. Liksom det vill du ha sån. Ja. Mm? Men nej, inte så men, du bara säger ja. Jag har jävligt spänn. Så jeg sånn kan du filme bakfra. Nei, men sånn seriøst. Tror du jeg har behov for den? Enkle! Nei, hvordan er det da? Enkle! Nei. Enkle, nei. Vi skal på surprise party for Marius. Nei. Fy faen, jeg bare zoomer litt opp, så det går fint. Men vi skal til Marius, for han skal til Bali i 3 måneder. Ole! Enkle gutta, gutta! Faen, det er våt en matte her, altså. Jeg tråkket den på med sokker. Ta på dusjen, hvis du får det. Gjør det. Liam er tilbake i vloggverden. Og bra er det, fordi... Hvorfor er det bra, Max? Jeg liker han. Ok, det er bra uansett. Og det er byttet navn fra Liam og Oslo til Liam med Kusby, vlogg 1. Og vlogg 2 heter det da, vlogg 2, da. Sykt litt spennende. It's fucking cold, bro! Å, fy faen! Ja. Og garderoben. Garderoben? I garderoben kan man være mannfolk og snakke om hva man vil. Har du noen gang sett den eneste episoden av Liam Oslo? Hæ? Det ligger på YouTube. Hva er det for noe? Det er vloggen min. Men jeg har hatt en hel sesong allerede, du har ikke sett en eneste episode. Nei, jeg trodde du flyttet fra Oslo. Ja, jeg gjorde det. Nå heter du bare Liam Oslo. Ok, jeg heter Liam Oslo når jeg ikke bor i Oslo. Heisan! Hei! Er du klar? Ja. Moro! Jeg tenkte vi må jo dokumentere hele greia. Det er faktisk da. Når han er i Bali, så kan han jo se på Liam Kusby vlogg 1.
om og om igjen. Går det fint? Ja. Så bra. Max kommer sånn, han bare veldig dreig. Ja, det går fint. Så alltid sånn. Nå jeg påstår det. We got hot dogs. Det var lenge siden. Går det fint? Gleder du deg? Ja! Gleder meg som faen kjære. Hei, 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 h